Mange forbinder gamle Oslo med asfalt, med bykultur, med urbant liv. Men det er også et sted hvor man kan drive med masse forskjellige aktiviteter. I dag skal jeg besøke flere steder som har det lille ekstra. Og jeg begynner her på CrossFit Gamlebyen. Dette er den gamle balletthøyskolen. Men helt hva CrossFit er, det vet ikke jeg. Så nå skal jeg gå og høre her. CrossFit er en treningsform hvor vi blander kondisjon, styrke, gymnastikk til en stor treningsøkt hvor alle trener sammen, både nybegynnere og toppatleter. Kan du vise meg rundt, eller? Her er hovedgruppen vårt, hvor vi har gruppetimer for det meste. Så her har vi også noen timer, ofte noe som heter Metcon-timer. Det er lengre kondisjonsøkter, og så er det egentrening her for det meste. Hva er åpningstiden her? Det er åpent 24-7. Så åpent natt og dag, så kommer når du vil. Det er kode på døra. Det er litt kult da, at sånn er det faktisk blitt. Vi stoler på hverandre i Gamle Oslo. I Gamlebyen, i bånd av Oslogate og Kongsveien, der de krysses, der finner man Oslo Parkourpark. Og det er ganske fett, bli med å se. Ta-da! Sånn dere ser, det er ikke et lite studio dette her. Dette er en kjempefett parkourpark. Og nå kan vi gå bort og se hva gutta driver med. Ok, ta et triks da! Hey! Videre til neste sted, og det er Oslo Mikroguldreri. Og det er akkurat så lite som det høres ut som. Hei! Velkommen til oss. Takk! Hva er ideen med det stedet her? Ideen bak stedet er at det er et ubemannet klatregym, så vi har bare én vegg. Dette kalles for et kilterbord. Og det kule med den veggen her er at her er det over 40 000 forskjellige ruter, og rutene de lyser opp, så forteller deg hvordan du skal klatre den ruten da. Det er mye talent i veggen i dag, Camilla. Ja. Hvordan er dette? Du, det er kjempegøy. Første gang jeg prøver, men kjempegøy. Er det vanskelig? Nå har jeg den letteste veggen her nå, men så kan den tiltes mer og mer mot bakken. Og da blir det vanskeligere og vanskeligere. Og det er kult da! Her kan man faktisk gå og buldre uten å prøve det før, for det er forskjellige nivåer på veggen. Et fantastisk gratis alternativ til idrett på vinteren, det er å gå på skøyter i Middelalderparken. Og for å si sånn, det blir ikke dag, for da tror jeg ramler gjennom isen, for nå er våren på vei.